Finnskogens datter på lokalsamfunnskonferansen, hvordan har det vært? Det har vært en kjempefin opplevelse. Jeg synes det veldig hyggelig å være sammen med andre folk som brenner for lokalsamfunn, for levende og sterke lokalsamfunn I hele Norge. Og det har vi både I distriktskommunene våre og I de store byene. Og det en glede. Det sjelden man hører en minister stå foran 200 mennesker og si at hun ble rørt. Fortell. Regjeringen med Senterpartiet og Arbeiderpartiet la frem en nyhet på fredag. Vi skal legge frem en lokalpolitiplan I 2023 for å styrke politiets lokale tilstedeværelse I lokalsamfunnet over hele landet. Og første steg at vi vil opprette 9 nye tjenestesteder I politiet I 2023 allerede. I tillegg opprettet vi et I fjor på Magnormoen I Hedmark, og politiet I Oslo har opprettet en politipost på Tøyen. Så I etterkant av den nyheten så har vi fått utrolig mye flotte tilbakemeldinger fra de kommunene og områdene hvor det kommer. Dette jo noe som ikke vil bare gagne de konkrete kommunene, men også områdene rundt. Og jeg tror på at det et viktig og godt tiltak for å gå I motsatt retning av den sentraliseringen som har vært I politiet. Det noe dere vil følge opp og gå videre med? Dette noe som politiet nå har fått I oppdrag og fått på plass I 2023. Og så har vi varslet I Hurdalsplattformen at vi ønsker 20 nye tjenestesteder, og det arbeidet vil vi også fortsette med I 2024 og videre.